Handlingsregelen en regel for statens bruk av olje- og gassinntekter. Det slik i dette landet at vi har olje- og gassinntekter på et nivå som så høyt at vi trenger absolutt en regel for å guide oss. Olje- og gassinntektene de sankes inn av staten, de sendes til Petroleumsfondet eller Statens pensjonsfond utland om du vil. Dette fondet, som vi kan tenke på som folkets sparekonto, nå på over 5000 milliarder. Det to ganger bruttonasjonalproduktet. Veldig store penger. I et normalår sier handlingsregelen at vi skal bruke 4% av saldoen per 1. januar. Det likevel fleksibilitet knyttet til bruken. Vi ønsker å glatte bruken over tid. Vi ønsker at skatte- og avgiftssatser skal være stabile, og vi ønsker stabilitet i offentlig velferd. Derfor det fleksibilitet for å tilpasse regelen ulike situasjoner. Dette lykkes. Politikere fra ulike politiske partier, finansministre fra ulike politiske partier, ulike regjeringer har det til felles at de har vist disiplin og regelen fulgt. Slik sett bidrar handlingsregelen til at forvaltningen vår har evighetens perspektiv. Vår generasjon har glede av det, våre barn vil ha glede av det, og fremtidens generasjoner vil alle ha glede av det.